pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til denne episoden av podcasten Pedagogisk intelligens. Og i dag jeg så heldig å få med meg Per Christian Bjørkeng. Velkommen, Per Christian. Tusen takk, veldig hyggelig å være her. For de som ikke kjenner deg, kan du fortelle kort om deg selv? Jeg journalist I Aftenposten og spesialmedarbeider og skriver om teknologi fra kulturavdelingen, så det ikke økonomi først og fremst, men hvordan vi mennesker blir påvirket av teknologien. Og det siste året så jeg stort sett bare skrevet om generativ kunstig intelligens egentlig. Men I tillegg til det så du også forfatter og en ettertraktet foredragsholder innenfor kunstig intelligens. Ja, det masse folk som vil høre om dette her, og så skriver jeg om det da. Og har skrevet en bok tidligere, og kom akkurat med en nå. I 2018 så skrev du boka Kunstig intelligens, den usynlige revolusjon. Vi kan vel ikke på noen sikker måte si at den så veldig usynlig lenger. Hva handlet den boka om? Nei, den handlet jo om dette her, at kunstig intelligens var en, for de aller, aller fleste da, en helt ny teknologi som gjorde det mulig for maskiner å lære seg ting. Det spesielle da var jo at alle ting du skulle ha gjort med kunstig intelligens, det var veldig spesialisert, og det krevde typisk massevis av egne folk, ikke sant, og masse data og sånne ting som de færreste hadde. Sånn at det ble den usynlige revolusjonen. Det var ikke ting som vi egentlig merket direkte I hverdagen, sånn som vi dør faktisk I dag. Så det skjedde en stor revolusjon 30. november 2022, når OpenAI slapp ChatGPT I versjon 3. Og du som skriver mye om generativ AI og snakker med mye mennesker som journalist, hvordan føler du kompetansen ute I det norske samfunnet I forhold til språkmodell kunstig intelligens? Jeg føler at det veldig, veldig mye usikkerhet, og at jeg blir stadig overrasket over hvor lite det brukes. Og så vet vi at det noen da, som bruker det veldig mye. Så det liksom et stort, stort gap egentlig, der noen på eget initiativ egentlig har tatt det her I bruk, bruker det sånn på egen hånd, rundt omkring på arbeidsplasser og sånt nå. De kan masse, og så det det store flertall som ikke kan så veldig mye. Og så nok veldig, veldig mange som har feilvurdert hvor kompetent denne teknologien fordi at det veldig stor forskjell på det som man kan få gratis og det man må betale for. Og nå har du tenkt å opplyse publikum, det norske publikum, med den nye boka di som du har kalt Knekk ChatGPT-koden. Kan du fortelle, hva handler den boka om? Det handler om det som vi på en måte ikke skriver så mye om I avisa. For I avisa så skriver han dette der og skriver om massevis av problematiske sider, ikke sant? Vi journalister skal jo være kritiske, og vi skriver for eksempel om kaoset som oppstod I skolen da, ikke sant? Da dette her kom, vi kan skrive om fordommer, og vi kan skrive om maktkonsentrasjon, feilgenerering og hallucinering, alle masse sånne ting, ikke sant? Men det vi ikke skriver om hvordan vi skal bruke det. Og det ville, det hele startet egentlig med at jeg holdt et foredrag, og så I forbindelse med det foredraget på vårparten, så var jeg nødt til å ta det litt I bruk selv. For jeg hadde egentlig gått litt I den samme fella, tror jeg, som veldig mange har gjort. Altså man prøvde det, alle prøvde det, rundt etter, I uken etter 30. november I fjor. Og selv jeg som skriver om dette slutta egentlig litt å bruke det, fordi det var på en måte, det var ikke anvendelig I min hverdag. Og så I mars var det jo, så kom jo GPT-4, som da det som vi nå tenker på som betalversjonen da, av ChatGPT. Og det forandret så veldig mye. Og da tvang jeg meg selv til å prøve å gjøre litt erfaringer, prøve å liksom, hva kan jeg egentlig bruke det til?
og oppdaget jo at jeg kunne få veldig gode resultater. Sånn at jeg fikk jo maskinen til for eksempel å lage dataprogrammet for meg. Lagde et dataspill, jeg lagde sånne graveprosjekter som journalist, lagde en språkvasker, og jeg kan ikke kode. Så for meg så ble det her sånn, wow, det ble sånn, følte den der følelsen at liksom at the mind blowing, som amerikanerne sier, ikke sant? Og at jeg hadde fått et nytt sånn, nye superkrefter, så det var veldig inspirerende. Og da hadde jeg holdt det foredraget for, om disse erfaringene, for Kagge Forlag, så spurte de, kan ikke du bare skrive en bok om dette her? Det var litt morsomt utfall av det foredraget. Og det har du nå gjort, og den kom ut 1. november. Hva er dette her? Er dette en bok som hjelper allmennheten i prompt engineering, eller er det en skjønnlitterær bok? Nei, det er ikke en skjønnlitterær bok. Det skal være en nyttig bok. Og jeg kaller det ikke prompt engineering, men instruksdesign. Det er et av mine... Ja, jeg forsøker kanskje siden jeg skriver det som sannsynligvis er den første norske boka om dette her, da. Så synes jeg at vi kan koste på oss et litt bedre ord og kalle det for en instruks i stedet for en prompt. Fordi engineering i hvert fall er helt forferdelig på norsk. Så får vi se om jeg lykkes. Jeg tror vel det kanskje det løpet er kjørt, men vi får nå se. Så den handler om hvordan du skal tenke når du nærmer deg disse modellene egentlig. Og det er jo annerledes enn et vanlig dataverktøy. Vi er jo vant til å tenke dataverktøy, da kan vi gå gjennom en liste med liksom funksjoner og lære hvordan den kan brukes, ikke sant? Så her finnes det ingen instruksjonsbok. Dette er det mest komplekse verktøyet menneskeheten har skapt, sant? Og derfor så finnes det heller ingen instruksjonsbok, fordi den ville vært større enn hele internett, egentlig, hvis du skulle ha prøvd å lage den. Så det er derfor jeg føler at man faktisk trenger da en slags guide egentlig som denne boka er. Så det er ikke sånn gjør du ditten datten, men mer sånn hvordan skal du tenke, og da er det faktisk en del ting som er overraskende vanskelig, selv om basically den forstår deg, ikke sant? Så er det noen ting som er vanskelig, det kan være for eksempel sånne ting som bare å huske at ChatGPT finnes. Jeg har ikke tall på hvor mange ganger jeg har stått i noe og etterpå tenkt, ah, hvorfor brukte jeg ikke ChatGPT til dette? Jeg som selv er så opptatt av dette her egentlig. Og dette tror jeg er gjennomgående for mange da. Er dette en bok for hvermannsen, eller har du tenkt noe spesifikk gruppe som målgruppe for boka? Jeg vil vel si at jeg tenker på kunnskapsarbeideren. Som er kanskje, det er over 50% av den voksne befolkningen i Norge da. Men det er nok det jeg tenker mest på. Det er alle som har behov for å ta inn og bearbeide informasjon egentlig. Men også, altså, både folk som vil bli kvitt for eksempel rutineoppgaver, og folk som driver med å skrive en doktorgrad, altså. Så hele spektret her egentlig vil kunne ha stor nytte av dette her, tenker jeg. Kan du gi oss noen eksempler som jeg tror kanskje mann i gata ikke har tenkt på før de leser boka di? Ja, jeg skriver jo egentlig om hvordan jeg ikke bruker den til å skrive for meg. Altså det vi trodde først var veldig liksom det man skulle bruke den til, nemlig å få den til å skrive noe, er det jeg bruker den aller minst til. Og så er det ikke helt sant at ingen kan bruke den til det, men det å få den til å skrive for seg krever ganske mye egentlig for at det skal bli bra. Man må skrive ganske mye om hva man vil den skal skrive da. Så det er litt sånn resultatet gjerne blir litt av hva man bruker det til, kanskje blir litt motsatt av det man tenker seg da. Fordi det som er grunnlaget for hele boka er jo at det er du og jeg og vi fortsatt som har ansvaret for det vi lager. Vi kan ikke skylde på GPT, om det er aldri så mye GPT-4, ikke sant? Den lager fortsatt feil. Og det må vi bare ta inn som en del av grunnlaget.
inntil videre, og sannsynligvis i lang, lang tid fremover, så vil det her hallusinasjonene da være en del av det den skaper. Men vi kan bruke det til veldig mange andre ting av det som kan kalles kunnskapsarbeid. Så vi kan bruke den til for eksempel idéarbeid. Der den kjempegod til å være med og lage forslag til ting. Vi kan bruke den til research. Vi kan ikke bruke den til faktainnhentingen. Som liksom der vi skal få faktaene klart for oss. Ikke sant? Og vi kan bare liksom som en assistent bruke den til å skrive, vil jeg si. Men den kan være nyttig. Det det også. Som veldig mange av gjestene i denne podcasten, så trekker du jo fram styrken til ChatGPT-4 kontra forgjengeren. Er det noen spesielle funksjoner eller add-ons som du har på en måte fått sånn, blitt wow når du har forsøkt det ut første gangen? Ja, det som, hvis jeg skal trekke fram et verktøy, så det nok Perplexity, som jo ikke en plugin, men det en søkemotor egentlig, som bygd på toppen av GPT-4, som også krever, ja, det finns en gratisversjon, men jeg bruker der en betaleversjon, og hvis jeg skulle valgt ett betaleverktøy, så ville jeg valgt det. Og det fordi at den da selvfølgelig kan tilby oppdatert informasjon, så den går ut på nettet for deg, analyserer hva du ute etter, så går den ut på nettet, leser gjennom alt sammen, og så gir den en liten rapport, men den beholder kildene. Så den og den jo egentlig, for de som kanskje ser på dette her, har kanskje testet Bing, så ligner det jo veldig. Det bare at dette funker. Funker mye bedre. Og det en fordel, for Bing for dårlig. Nå har du jo gitt ut en papirbok om dette temaet, Christian. Hvor lang tid tror du det før du må komme med en revidert utgave av denne her? Nei, jeg jo veldig spent på hva som skjer nå med Google. Som det ventes jo at de kan komme hvilken dag som helst. Altså kanskje før mange rekker å høre og se dette her, så kanskje Google ute med sin Gemini, da, som den har kodenavnet som. Og da jeg kanskje boka utdatert, men jeg ikke helt sikker. Jeg ikke helt sikker. Fordi det forskjellen jo at faktisk GPT-4 jo et betalt produkt, og det koster veldig mye å generere dette her, og Google skal levere noe som gratis, så det ikke helt sikkert at de blir slått på kvalitet da. Ser du for deg litt mulig klasseskille i samfunnet her på de som tar seg råd til å betale for GPT-4 kontra de gratis språkmodellene? Ja, jeg tror faktisk det, og jeg vil si at jeg spør ikke hva du skal drive med, men klart, for en videregående elev for eksempel, så vil det jo være veldig stor forskjell på å få svarene sine fra en fra gratisversjonen og fra GPT-4. Altså, du vil rett og slett få bedre lærdom, ikke sant? I en skolesituasjon, og de 200 kronene, det har ikke alle, eller alle ikke. Det litt vanskelig, for det ikke så lett å se, det ikke så lett å oppdage forskjellen på disse to. Så ja, jeg tror faktisk at dette her kan bli et problem, og jeg råder jo folk til å faktisk betale for dette her. Da sier vi takk for at du var med i denne episoden, Per Christian. Man får tak i boka di på Kagge Forlag. Den både e-bok og papirbok, eller den bare papirbok igjen nå? Ja, den heter Knekk ChatGPT-koden, og finnes både på e-bok og papir. Da gleder vi oss til å lese boka, Per Christian, og lykke til med salget. Du hopper jo etter Inga Strunke, som kom opp på salgslistene for all mulige bøker i Norge, når hun ga ut den siste store boka om kunstig intelligens i Norge. Så lykke til! Tusen takk!